Hei, Preben! Velkommen tilbake til Rockerøya! Hvordan går det, folkens? Hei, Ruben! Hei, Sondre, by the way! Hallo, hallo! Får vi oppdatering på hva som skjer på øya di, Sondre, før vi starter? Jeg fikk en fisk! På øya min! Du fikk en fisk! På øya min nå, så fikk jeg I forrige episode firlinger, så det fullt barnepass. Fullt barnepass. Det bra å høre. Jeg fikk en pumpkin. Stolt av deg, Ruben. Takk. Ok, ja, men uansett, vi skal bort på en forbudte øy og se hva som skjer der. Yeah. Jeg må ordne meg masse armor, for det kan være fullt av farlige ting der. For alt vi vet, det kan være hekser, det kan være sånn, armor up. Jeg ser Preb star på seg fullt kit. Og jeg en lær nærmere rakkebukse. Jeg sniker meg under en skeleton. Sakka. Oi, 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 players gotta play, liksom. Tore han? Yeah, I got him. Det bra, det bra, det bra. Jeg kom fra undersiden og slå han opp. Kommer du bort med saken din nå, Preben, by the way? Ikke det forbudt deg her da? Er det koreanen egentlig? Bare komme til Paradise Hotel, du. Ja, jeg straks på Paradise Hotel. Må vi pakke mat, må vi ha med og... Så du får 5 oak sapling, så en mellomsid. Funker det, Preben? Ja. Ja. Det funker sykt bra. Bare gi det til meg, du skal gi det til Preben. Du tror det, eller? Hvis det, med mindre jeg har mistet dem nå. Nei da, jeg har dem. Jeg må si det trangt om plassen på Paradise Hotel. Sånn, innpå det hele. Ja, altså, her jo bare lobbyen da, her nede. Det får ett rom per hotell. Nei, per gjest. Så oppover her så kommer det å bli bra. Men det ikke åpen enda. Det stengt? Ja, det sånn, vi har sånn åpen takløsning og utenleggløsning. Det veranda. Eller, ja. Eller kanskje det det her som åpen løsning. Ja, alt det bare, det en stor løsning akkurat. Ja. Men det trenger jeg båt. Trenger vi båt? Ja, men jeg skal... Er det langt unna? Det ikke langt unna. Men jeg har lyst til å komme dit kjapp. Åh, men da kan jeg lage båt, ja også. Ja. Jeg låner crafting tablet ditt, hvis det greit for det. Det går helt greit, Sondre. Paradise Hotel, velkommen alle gjester. Nå kommer jeg i hvert øyeblikk. Gjør det, eller? Nå jeg klar, folkens. Sitter jeg tripper i båten min. Ned på havna. Der du der. Hei, Sondre. Jeg sitter du tripper. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Ja, venter på Preben. Ja. Altså, jeg kjenner at motoren i båten her, den har bare klart å frese av gårde, så det var kjappere nå. Speedboat. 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 Litt av et moment, altså treff kanten. Woo! Jeg vil også være med... Skal hele gjengen på tur? Fortere! Ja, Preben, du får det borte på Paradise. Nei, på Pompomutøy. Vi kan bare ta det her, da. Nei. Nei, la oss gå. Kom igjen, Ruben. Nei, Ruben er pirat. Jeg skal legge på han. Vi kjører! Nei. Go, go, go! Åh, vi nærmer oss. Jeg spent på å se hva som der borte, Amy. Jeg fikk ikke lov til å være med. Du får lov til å komme, når jeg kommer sent. Jeg må bare lage meg en båt. Åh, jeg krasjer i, Dennis. Åh, kaos! Alle sammen røyk. Alle røyk? Ja. Hadde motorhavari. Her var det ingenting, yay! Dette var en veldig spennende øy. Det var sand, og det var dirt. Hvor er heksen? Ja, jeg ser en ny forbudt øy. Nei. Det flere forbudt øy, men de kan vi gå til nå. Kommer du, Ruben? Ja, jeg må bare spise mat, det. Ja, vi må vente på Ruben, da. Ruben kommer. Alle lager båt. Ok, vi må bare huske hvor det... Skal vi gå til en øya der borte, da, eller? Den veien ser større ut. Ja, jeg ser at det litt ned på den andre. Vi tar og går til den der, vi må gå sammen. Vi må vente på Ruben. Ja, Ruben kommer der. Men vi må passe på squids, da. Jeg tror at du kan sprenge båten. Vi må vente på Ruben. Ruben, Ruben. Jeg må lage en båt. Nei, en crafting table der, tror jeg. Du har hull i båten din, Prevsi. Aaaaaah, du lakker! Jeg skal liksom være vant med vann. Hvor ble det crafting table, da? Ja. Du har vant til vann fra himmelen. Kommer du, Ruben? Ja, det ikke crafting table her. Har du ikke wood til å lage mer? Nei, jeg har bare... Jeg kan sette det ut igjen, da. Slapp av nå, da. Ikke mas. Sånn stikker vi. Aaaaah, nei da. Nei! Hva du driver med? Jeg kjørte baklengs, det var ikke trygt. Skulle tro det var nok hav for oss alle, men nei. Nei. Her sitter vi full arm, og så kommer Ruben bare, hei hei. Er Ruben bare kjørt av gårde, han? Jeg har du noen gang sett en pirat med armor? Ja. Han har sånn der lapp på øyet. Det autentisk pirat. Ja. Det blomst på øya her. Dibs! Da det her for noe, blomsterøya! Den forbudte blomsterøya. Nei, den ikke forbudt, den veldig... Nå velkommen til å komme på blomsterøya. Jeg går videre, det en øye til her borte. Okay. Jeg har bare noen som husker veien hjem. Rett bak. Det den andre veien. Hvis det et eller annet spennende på denne øya, kan man alltid hoppe av med en gang.
Men, ah, krasj! Oi, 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 hva dette for noe? Det var en dårlig, se trær, jeg tror vi har kommet til fastland snart. Hæ, hva, hvor er dere da? Jeg er ved deg. Det er jo trær. Ei, dumme trær båt. Tåler ingenting. Det er masse trær her borte. Jeg går bort til Nei, Sondre! Oi, det er trær her, ja. Skylder du på meg? Å, ulv! Jeg står på land! Det er ulver der! Ulvøya! Det var en eller annen kreft. Ulvøya, altså treøya og ulvøya. Jeg kommer til ryven, jeg. Jeg må bort og se hva som skjer der borte. Det er spennende, greien her. Får du noe kult for å drepe ulva? Nei! Nei, ja, squid! Nei, men du kan ha de som kjæledyr, ikke sånn, dere? Ja, men du får jo ikke tatt dem med deg. Jo, de svømmer etter deg. Er det en stor øy, ja, det er en litt stor øy. Ja, den virker relativt svær, egentlig. Det var det hun sa. Jeg begynner å føle at den tørre vitsen er ganske tørr nå. Ja. Jeg har jo masse vi er sånn, så det går bra. Ah, det er null. Er det noen som har med seg? Åh, jeg kunne ha tamma null, men. Men Preben masse lagde bone meal av beina. Ja, det var det du skulle ha, det er det du får. Ja, det er sant. Åh, har børt seg, jeg tar den, ja. Sapling, sapling. Jeg har masse røde blomster. Det er det jeg har vært med. Det blir blomsterparty på kinesiske halvøya. Bortsett fra at det er en hel øy. Så det er faktisk en øy, altså. Ja, det her var faktisk en brukbar øy da, med ulveøya. Men jeg tror bare jeg skulle la ulvene være her da, så kan en altså få et bein gå og hente det en dag. Ja. Mm, ja vel. Skeptisk. Ok, nei, jeg var hjemme. Båten stakka. Ja, jeg orket ikke mer, jeg var lei av det. Kom her, båten! I'm going home. Det var ikke noe mer her å se. Men spørsmålet er, hvor hjem? I know the way. Jeg tror det er den veien. Jeg føler det er chunks jeg loada. Jeg ser masse chunks jeg loada. Nei, det er mer en veien her, Sondre. Hæ? Ja, her. Er du gæren, eller? Jeg er gæren. Ja, nå tror jeg... Ja vel, hvis du tror det. Jeg tror du prøver å forvirre meg. Ja, jeg kjører veien her i hvert fall. Lykke til! Nå blir jeg skeptisk til mine egne ferdigheter. Ja. Snudde jeg verden opp ned for deg nå? Ja. Jeg håper jeg er riktig i hvert fall. Jeg tror du har feil fremdeles. Ja, ja. Vi får se. Ja, det er noen øyer der, da, men... Maja Preben er riktig, i hvert fall. Ja, men Dennis, han er litt sånn stedsblind. Jeg bare kjører, ja. Han ser bare sirkler i Minecraft. Jeg kan ikke se... Nei, se der, ja. Er det Paradise Hotel jeg ser? Nei. Jeg håper det, i hvert fall. Eller er det en helt annen øy? Jeg ser et svært... Ok, jeg ser en øy med masse griser på. Ja, ja, jeg skal chillen her. Jeg ser et stort fjell, ja. Nei, men er det Paradise Hotel jeg ser? Nei, det var ikke det. Det var griser der. Det er en illusjon. Jeg vet ikke hva som er der borte. Dennis. Det var mange griser da. Dennis. Han er bror. Vi kan konkludere med at det var feil vei. Det finner du. Jeg har masse griser da, så jeg er fornøyd. Jeg skal drepe av grisene først. Nå er jeg Preben hjemme nå. Nå er jeg hjemme her. Nei, jeg prøver å høre på Dennis. Nei, jeg er håpløst. Slapp av, det går bra. Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Det er fucked. Jeg har ikke kompass. Nå bare kjører jeg rett frem, helt til jeg treffer nå. Hva? Jeg er på Extreme Hills igjen nå. Jeg tror jeg fant fastlandet. Ja, ja, det tror jeg. Åh, jeg er Columbus! Det var svært. Jeg er Columbus i vår verden. Han prøvde å finne Paradise Hotel, men han fant USA. Kall det India. Nei, ja, det er India. Så er det egentlig USA. Og grisene var indianere, og jeg har slaktet hele hengen med en gang. Ja, det gir mening til denne her. Historie! Ja... Åh, skelten! Jeg fant øya med workbench. Ja, det er den jeg har puttet workbench på ulveøya. Ja, men jeg har puttet workbench på den der blomsterøya. Hva er det? Ja, du gjorde det? Yes, så jeg hadde rett, Dennis. Du hadde feil. Sorry! Og fra nå av så kommer jeg aldri til å ta noe du sier seriøst. Men det er greit. Det er ingen som gjør det uansett. Jeg hadde ikke lært før. Jeg har lært nå. Velkommen etter. Ja. Jeg tar den på min kappe, egentlig. Jeg burde vist bedre. Ja. Ok, skal vi se her. Skal ikke bære nag? Jeg bærer nag. Kan jeg få kort? Pirat! Wow! Korts, anyone? Nei. Nei. Hallo! Hallo! Korts! Korts! Bare kjør den veien jeg sa. Jeg vet ikke hvilken vei det er. Korts! Nei. Begynn å følge med når jeg snakker til deg. Korts! Ok, hva skal dere ha X for minus 88. Ok. Det er det du får. Ja, da går vi til minus 88 først. Sett. Jeg kan gjøre Z-aksen. Ja, den trenger jeg. Ja, hva er Z-en da? Det er... Ja. 518.
Kan jeg stole på deg, ja? Okay, jeg kjører meg med når jeg ser hva som skjer. Jeg vet ikke om du kan stole på meg. Jeg kjører inn i mørket. Altså, jeg har allerede prøvd å stole på deg, ikke så bra. Så kan det hende jeg bare en lag. Jeg har fått en fiende for liv her, eller? Hva er det som skjer? Nå fant jeg noen øyer, da. Det går nok over sånn til slutt. Ah! Paradise Hotel! Og nå vet jeg veien til en fastland, da. Hei! Jeg bare kjører mot deg, og så fortsetter forbi. Ja, faen. Det er ganske sant. Det var ikke så vanskelig. Nei. Å oh, nei, spoiler alert. Fun fact, jeg fant reeds på den første jeg fant. Wheat? Det er reeds. Ja. Jeg har også lyst til å kjøpe dirt. Jeg har ti dirt. Ja, det er litt lite. Er det det, eller? Jeg trenger mye mer, for å si det sånn. Ja, masse. Jeg vil ikke ha deg, nå. Wow! Hva har jeg gjort, liksom? Neida. Jo, det går fint, det, hvis du får... Jeg skal hukke det opp med banner. Ja, hvordan går det med øynene? Hvordan går det med bunkeren, Preben? Nå skal jeg rehashe nå. Hæ? Ord? Hæ? Renovere. Der, ja. Åh, lille Kina. Ja. Han ignorerer også han. Det er ikke noe svar for lille Kina. Nei, jeg var litt opptatt med kyllingene mine. Du ble helt hypnotisert, du. Har du blitt tøffel, eller hæ? Lett. Oi, oi, oi. Og hva med piratene? Ja, det går fint her borte. Det går? Ja, det går. Det er liksom ikke noe koselig med pirater. Nei, du har poeng der egentlig, de er litt shady. Men det er bare en privat privat pirat, er det det der? En piratøy, det er jo ikke... Ja, nå kan jeg se øynene deres da, skjønner det, ja. Jeg har kunnet sett inn da. Hele tiden. Har du sett meg inn hele tiden? Ja. Du har sett det bare vokser og vokser. Det er et pilar i vårt samfunn. Ja. Se, ja. Det har gått fort, ass. Plantene mine her. Åja, men derfor jeg kjøpte bonen min. Adå. Men jeg har ikke lyst til å bruke det på gullrøttene, eller? Jo, jeg har det egentlig. Boom! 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 Hva er du, hvis du trenger lapis for enkjente, hva mer trenger du da? Eller ikke det denne patchen her, kanskje? Eller et sånt? Jeg tror ikke du trenger noe mer enn det, altså. Ja, men kan du bare gjøre det crafting table, liksom? Nei, du må fornøyels bruke enchanting table. Åja. Oh, det tror jeg. Men, gutter! Da avslutter vi dagens, eller ukas, eller fredagens episode av Rockerøya! Har alle blitt ulver, eller? Hva skjer det? Trykk like på videoen, og abonner på Prebz & Dennis hvis du ikke har gjort det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra! Ha det! Hvordan er det mulig, da? Det er sånn, fyrlinger! Ja, fyrlinger! Drepte! Ja.